Her i Tønsberg så var vi tre stykker, så utvidet det seg etter hvert som vi kom i kontakt med andre. Mm. Men hva typiske ting fant dere tre på sammen da dere møttes? Nei, det var jo bare å sitte og prate og drive med rett og slett tull. Det var ikke noe sånn. Men vi møttes og pratet om tanker og om drømmer og mye sånn som vi satt og fantaserte om. Hva kalte man hverandre den gangen hvis man var... Den gangen så gikk det bare på jentenavn. Og da var det jentenavn, og det skapte jo litt problemer når du kom ut, for du glemte deg jo. Hadde man et fast pikenavn da, som man brukte, eller? Ja, altså, det var sånne navn som folk satte på hverandre. Ja, for eksempel? Ja, han ene, jeg hadde ikke noe sånt direkte navn da, men han ene var Bitten, og han andre var Ryttemor. Så det var sånne som de skrullet med, da. Og det kalte man hverandre, men det var... Men det ble jo komplikasjoner, fordi han ene som vi hadde, som var en kamerat i Horten, han var, skulle vi hjem og besøke. Og vi hadde ikke vært der før. Så vi tok med oss blomster, da, som vi skulle. Så han kalte dem for Jenny. Og når vi kom hjem til han, så ropte vi til han, hei, Jenny. De glemte seg jo. Og så svarte Sigrun hans og så gjerne, jøssen, han vet jo hvem jeg er. For hun heter Jenny, og så fikk hun blomsten i stedet. Men hvordan tror du det kom til at man begynte å bruke jentene? Altså, nei, det var vel bare en sånn, for å dementere det at vi skulle liksom være menner hele tiden. Da. Mm. Jeg tror ikke det var noe spesielt. Alle fikk... Enten du var ung eller gammel i Vestfold her, så hadde de sånne jentenavn og mannfolknavn, selvfølgelig, navnet ved siden av.